Da vil jeg ønske hjertelig velkommen til dette nyopprettede studiet ved Høgskolen i Østfold. Vi har kalt det for nettpedagogikk og nettundervisning, men fra nå av vil vi kalle det NettPed. Mitt navn det er Halvdan Haugsbakken, og jeg er da emneansvarlig for dette nye studiet. Og jeg heter Magnus Nord og har vært med på å lage dette studiet sammen med Halvdan og et par andre. Dette er et studium på 30 studiepoeng som er delt inn i to emner. Det første emnet det er du på gang til å starte på nå, som er en praktisk-teoretisk tilnærming til nettbasert undervisning. Til våren så skal du få et spennende emne på 15 studiepoeng det også, der du skal få lov til å bygge ditt eget nettkurs. Dette studiet er utviklet med støtte fra Diku. Og det betyr at vi er på en måte i en prøveprosjekt der vi ønsker å få en del tilbakemeldinger av deg underveis på hva du syns om studiet. Her på skjermen ser du en del viktige frister som det er viktig å merke seg. Blant annet så har studiet formell oppstart 30. august, og endelig eksamensdato og frist for når alle oppgaver skal være levert er satt til 21. november. Klokken 23.59. Som sagt, jeg er da emneansvarlig for studiet. Men med meg så har jeg en del fantastiske medarbeidere som du da ser på skjermen her. De har ulike roller i studiet. Noen er faglærere, noen vil møte deg på teknisk og på veiledning, mens andre vil du se blant annet i kommentatorfeltet eller i tilbakemeldingene. Dette er et såkalt MOOC-studie. MOOC det står for Massive Open Online Courses. Det vil si at Høgskolen i Østfold de tilpasser seg din timeplan i stedet for at du må tilpasse deg timeplanen til Høgskolen i Østfold. Det er også sånn at selv om dette kurset organiseres fra Halden, så er Halden en veldig koselig by, men du bør aldri møte opp i Halden, hverken for å studere eller for å avlegge eksamen. For dette er et asynkront nettkurs som går over internett med en framdriftsplan fra uke til uke. Mange spør oss hvor mye tid må vi sette av per uke for å studere dette kurset her. Og emneplanen er helt klar, det er 20 timer per uke som jeg beregner å studere dette studiet. Det er bestemt av nasjonale rammer for 15 studiepoeng. Men her avhenger det jo helt av forkunnskapen du har når du starter på dette kurset. Som du ser til venstre her, så ser du hva studenter på et annet tilsvarende studie sa hos oss i forhold til hvor mye timer de bruker per uke i gjennomsnitt. Og det ligger et sted mellom 6, 7, 8, 9, 10 timer i uka for de fleste i forhold til hvor mye tid de blir sett av. Og vil absolutt anbefale at du allerede nå planlegger og setter opp en timeplan for deg selv, der du setter opp hvilke tider på døgnet i løpet av uka som du har tenkt å studere dette kurset. Og når du studerer, så er jo det meste av dette studiet et utgangspunkt, et selvstudium. Men vi vil absolutt anbefale deg å få deg minst en læringsvenn. Det er mye enklere å få støtte i hverdagen og få fremdrift i studiene når du har noen å diskutere med og elte og kna studiet underveis. Så vi anbefaler absolutt at du skaffer deg en læringsvenn. En person som du kan diskutere oppgavene med og prate om strategier, men husk på, alle oppgavene er individuelle, så du må ikke levere like oppgaver. Her ser du forslag til semesterplan, og du ser også da en oversikt over modulene som da er fordelt utover ukene i nå i høst. Og vi foreslår da at du forsøker på en måte å følge denne progresjonsplanen og leverer inn oppgavene som da er satt opp i semesterplanen. Så fordi våre sensorer eller veiledere vil fortløpende gi tilbakemeldinger. Og hvis du følger denne mesterplanen eller progresjonsplanen, så vil det på en måte være et sikkerhetsnett for at du kommer i havn og får studiet bestått.
Rent praktisk så vil du finne oversikten over progresjons/semesterplanen i Canvas. Og til venstre her i bildet så ser du da modul. Du må trykke på den. Så må du da gå inn på forkurs, og hvis du scroller det litt lengre ned, så er det en titel som sier forkurs progresjonsplan, og der inne til høyre vil du da finne oversikten, eller den detaljerte oversikten over progresjonsplanen for studiet. Da står vi inne i Canvas, og du skal begynne emnet med å trykke deg inn på moduler og begynne i forkurset. Og når du da står inne i Canvas, så trykker du da på forkurs, og nedover her så finner du detaljert informasjon om emnet. Og du skal gå gjennom da hvert av de ulike sidene som vi har satt opp. Blant annet så forklarer det læringsmålene, det forklarer hvordan eksamen er organisert, du finner oversikt over pensum og viktige frister. Og det er også på en måte beskrevet hvordan du skal kommunisere og samhandle med veiledere og få teknisk support. Rent praktisk så kan vi begynne her på en side som heter hvordan emnet da er bygget opp. Og her finner du da blant annet en beskrivelse av hva hver av de ulike modulene tar opp. Og når du da har lest deg igjennom denne siden, så trykker du da på neste. Og her kommer du blant annet til da en oversikt over læringsmålene og hvordan disse da er fordelt utover i modulene. Dette studiet det handler jo om å bygge nettkurs, og vi er veldig tiltroende til at du skal få prøve deg fram og gjøre ting praktisk i dette studiet. Og vi kan tilby deg tilgang til Canvas. Hvis du på din jobb eller din institusjon bruker et annet medium til å presentere nettkurset ditt, så kan du få lage oppgaver og nettkurs i denne plattformen. Men det forutsetter at du klarer å gi tilgang til våre sensorer til denne plattformen. Som utgangspunkt så tror vi de fleste kommer til å bruke Canvas som vi tilbyr. Og for at du skal prøve deg fram og leke og utvikle ting, så kommer du til å få en sandkasse akkurat som du hadde i barnehagen. Bare at dette blir en sandkasse for å bygge et nettkurs. Så når du logger deg inn i Canvas på heofinstructure.com, så får du opp kurssiden, men du vil også få opp en sandkasse. Og inne i den sandkassen, der kan du bygge og lage ting akkurat som du vil. I denne første emnet så vil du få et par enkeltoppgaver som skal leveres inne i sandkassa di. Når du kommer til vårsemesteret og del 2 av dette kurset, så skal du faktisk bygge ditt eget nettkurs i denne sandkassa hvis du velger å bruke Canvas som din plattform for å bygge ditt nettkurs. Dette kurset er bygd opp med en eksamensmappe som du skal levere oppgaver knyttet til i de 7 modulene. Hver oppgave vurderes til bestått, ikke bestått, og alle oppgaver må være bestått for at du skal få bestått på hele kurset på 15 studiepoeng. Oppgavene de skal du levere inne i Canvas, og der kan du bli litt forvirret av og til, for i stedet for bestått, ikke bestått, så står det der godkjent. Du kan også av og til oppleve at det står 100% som beskriver at oppgaven er bestått. På slutten av hver av de 7 modulene du møter i dette kurset, så vil du få en multiple choice-prøve. Det består av de spørsmålene du allerede har fått sånn underveis i modulen, for vi stiller en del spørsmål underveis for at du skal kunne se om du har lært det du trenger å gjøre i løpet av modulen. Så møter du alle de spørsmålene i en spørsmålsbank på slutten av modulen, og vi trekker ut 10 eller 20 spørsmål i sluttesten der du må svare minst 80% riktig. Du kan få lov til å ta denne testen hvor mange ganger du vil,
Og det som blir stående igjen I karakterboka di, det det beste forsøket du hadde. Digital tilstedeværelse viktig I nettkurs. Og forskning viser da at det at du ser at jeg og mine kolleger til stede og gir deg jevnlige tilbakemeldinger, leder til at nettstudenter får en god læringsopplevelse. Men en annen måte å vise min digitale tilstedeværelse, det at du også skal se meg på videoer som jeg kommer til å sende ut. Disse kommer til å være litt sånn behovsprøvd, så jeg vil sannsynligvis sende ut noen video, eller kun gjøre de, cirka hver 14. dag. Så spørsmålet, hvordan skjer veiledning og kontakt mellom deg som student og oss som veiledere? La oss først snakke om hvordan vi ikke gjør det. I dette kurset baserer vi oss ikke på at dere sender personlige meldinger til oss på e-post, på personlige meldinger på Facebook eller personlige meldinger I Canvas. Fordi at det såpass mange studenter på dette kurset, så må vi gjøre noe som bærekraftig og skalerbart. Og da det sånn at når du har et spørsmål, så det sikkert mange andre studenter som også lurer på det samme. Så vi vil at du går inn I diskusjonsforumet I Canvas, der har vi en tråd per modul, pluss en som heter generelt. Og når du har et spørsmål om modul 1, så vil vi at du går inn I modul 1, leser gjennom hva andre studenter har stilt spørsmål om tidligere, kanskje medstudenter eller oss lærere har vært inne og svart på dette spørsmålet, og da får du svar på dette. Om det ikke stilt dette spørsmålet I diskusjonstråden fra før, så stiller du spørsmålet, og så skal vi svare så raskt og så godt etter beste evne på det spørsmålet du har. Vi har en annen informasjonskanal som en Facebook-gruppe I dette studiet. Det bruker vi, for det erfaringsmessig så det mange studenter som bruker dette mye. Vi tvinger deg på ingen måte til å være på Facebook, så hvis du ikke vil være på Facebook, så skal vi ikke tvinge deg til det. Du kan stille generelle spørsmål inne I diskusjonsforumet. Men vi vet at mange studenter liker dette her, så dere skal få lov til å stille spørsmål I denne Facebook-gruppa. Vi vil oppfordre deg til å gå inn her og bli medlem. Når studiet har startet, vil vi stenge denne gruppa slik at den ikke åpen for allmennheten, og alle vennene dine på Facebook ser hvilke spørsmål du stiller. I Facebook-gruppa der kan du stille generelle spørsmål om studiet. Men vi vil ikke at du stiller fagspesifikke spørsmål knyttet til en modul, de vil vi ha inne I Canvas. Grunnen til at vi ikke vil svare på det på Facebook at når vi svarer deg på dette her, så det så mange studenter på dette studiet, at når neste man lurer på dette her, så sannsynligvis det spørsmålet så langt nede I Facebook-streamen at man aldri får lest det. Men vi klar over at av og til så har du spørsmål som ikke passer I det offentlige rom. Og da har vi på en måte en sikkerhetsventil. Så har du et spørsmål som du vil stille til oss, så kan du sende en mail til mook@hioff.no. Der vil alle veiledere og teamet være inne og lese meldinger fortløpende. Vi håper at du vil tenke deg om før du sender den mailen, og tenke, kan det være sånn at det faktisk andre enn meg som lurer på det samme? Og hvis det ikke for personlig art på det, så skriv det vær så snill I diskusjonsforumet. Dette med at dette et studium der som alt asynkront, det høres da veldig upersonlig ut. Men fortvil ikke. I dette studiet så har vi 25 timer I uka tilbud til deg på dropping veiledning. Det vil si at hvis du går inn på videotjenesten whereby.com/hioffmook, til de tidene du ser på skjermen her, mandag til fredag fra klokka 11 til 13, og fra søndag til torsdag, fra klokka 18 til 21, så vil du få en personlig veileder som prøver å hjelpe deg etter beste evne. Her det viktig å få til en slags balansegang. Hvis du sliter med å skjønne noe, så må du absolutt I stedet for å sitte der og være frustrert, så må du oppsøke veiledning. Men du må også prøve å lese ferdig hva som står på siden da, før du kontakter veiledning. Veiledning, vi her for å hjelpe deg til å få en god opplevelse av dette studiet. For I et vanlig klasseromslæringsdesign, så kan du til enhver tid spørre læreren.
I dette studiet så går læringsdesignet mer ut på at vi veileder deg gjennom Facebook, diskusjonsforumet og også I høyeste grad denne tjenesten med videoveiledning. Grunnen til at vi bruker videoveiledning og ikke telefon, det at under videoveiledning så kan du dele skjerm med oss og vise deg for eksempel hva tekniske problemer I forhold til det du holder på å utføre I en oppgave der og da. Og så litt praktisk om videoveiledninga. Vi oppfordrer deg til å bruke Chrome eller Firefox når du på veiledningen vår. Og når du kommer inn, så må du gå inn og så må du trykke på tillatt til å bruke webkamera og mikrofon. Du må ikke ha på webkamera, men vi synes det veldig koselig hvis vi også får se deg mens vi veileder deg. Hvis du møter på noen tekniske problemer, som for eksempel at du ikke har fått logget deg på til Canvas, eller at du har opplever andre tekniske utfordringer med nødvendig programvare som du må installere, så kontakter du da IT-vakten. Nummeret ser du ned på skjermen, og du ser også e-postadressen som du må bruke for å kontakte for å få support. Det fantastiske med dette studiet her, det at vi har ikke noen bøker. Alt pensum gratis og tilgjengelig på Canvas. Så hvis du da går inn på nettadressen du ser her, hiofinstructure.com, så vil alle artikler og annet type pensum være tilgjengelig på denne plattformen. Da gjenstår det egentlig bare for oss å ønske deg hjertelig velkommen til dette nye studiet ved Høgskolen I Østfold. Og oppsummert studietips til slutt, prøv å ligge I forkant av progresjonsplanen vår. Prøv å få deg en læringsvenn som du kan studere sammen med. Og har du et problem, ikke tvil og ikke vær beskjeden, oppsøk veiledning. Vi her for å hjelpe deg.